Jeg er på veien igjen. Ny tur. Og har tenkt meg til Nordkapp denne gangen. Jeg har nettopp kjørt inn i Nordland fylke. Så jeg har kjørt noen timer tidligere i dag. Det er mandag, og jeg har tenkt å være på veien helt til neste søndag. Kommende søndag. Jeg tror vi må ha oss forbi den her. Så det er veldig mye veiarbeid. Jevne perioder. Med lysregulering og følgebil og litt forskjellig. Det begynner å bli fine omgivelser. Fjellene vokser litt rundt meg her. Skal vel over Korgen. Jeg tenkte jeg skulle gjøre over og ikke gjennom. Aldri kjørt her før, det skal bli artig. Jeg må ha igjen visiret, så tror jeg det blir for mye bråk. Støy. Ja, nå er jeg i Mosjøen. Her har jeg vært før med buss. På stasjon. Her går det bra det her da. Går litt tid når jeg stopper. Jeg tror jeg skal stoppe i 5 minutter, og så blir det et kvarter liksom, og så går det tida litt. Men jeg har ikke å si om jeg kommer frem litt sent. Bare jeg finner en middag. Været er jo sånn vært skikkelig sånn mørke skyer hele veien oppover. Bitte litt sol innimellom, men og nå er det noen dråper her i Mosjøen, men det er ikke noe sånn at jeg tenker å ha på regnklærne. Ikke i hele tatt. Det ser faktisk lysere ut lenger frem her. Det er vel Mo i Rana som er neste. Det er deilig å kjøre, høre på radio og høre på musikk og herlig. Det er livet. Og så må man bare ta det med ro og ikke stress og kjøre forbi alt den skjer, for at det er ikke bestandig trafikken går så fort. Men det er helt uendelig liksom når man skal begynne å kjøre forbi og stresse med det, da blir det aldri ferdig. Det er bare likere å legge bak og kose seg egentlig. Her har passert Mo i Rana. Det har vært en softis på Circle K. Foran oss nå så har vi jo Saltfjellet da. Det blir jo det neste. Det er nok litt kaldere, men innan så er det godt og varmt. 18 grader i Mo i Rana. så veldig høyt på Saltfjellet.
Nå er vi på 680 meter. Jeg tror ikke det er noe mye høyere enn det. I hvert fall ikke der veien går. Men det er ganske værhardt, og det blæser godt oppe her. Det er ikke mye vegetasjon som klarer å overleve. Ja, nå er jeg på vei ned fra Sarfjellet. Det er kjempefint, fin natur her altså. Og fjellet rett frem med skyene går under toppen. Ja, folkens, da er vi snart på Rognan. Vi er på Rognan. Det er kanskje den peneste plassen på jord, jeg vet ikke. Så må jeg finne frem til hotellet nå. Rett frem i rundkjøringen. Nei, det skulle ikke han det. Skulle hit. GPS-pilene henger litt etter, så det ser ut som det er lenger til krysset enn det egentlig er. Jeg skal ta av. Ja, kanskje det ikke er så verst her. Kan vi ned her, ja. Her er det, vet du. Det så jo riktig moderne ut, det her. Nå prøver jeg å finne ut om det er parkering her da. Ja, her må jeg klare av. Ja, men det blir bra. Da skal jeg hente resten av bagasjen. I hvert fall 2 turer.
da. Endelig er jeg på vei. Det var nesten 8:30 klokka, ja. Det er for tregt, altså. I morgen må jeg stå opp tidligere. Ja, i dag går turen til Balsfjord. Det er jo et, ja, 43-44 mil for kjør. Så det er jo et bra stykke. Spørs litt hvordan veien er. Jeg har ikke så mye kjennskap til veien nordafor Bodø her. Men jeg regner med det blir kanskje mer spennende veier enn det var opp i går. Været er nå i hvert fall helt utmerket. Kjører over brua her. Oi, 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 oi. Så fint. Litt drivstoff nå, vet du. Ja, da skal vi ta ferge her. Synes man var litt uheldig med fergetida. Tror jeg må se litt på kartet. Motorsykkelister, men to som er tysk, tror jeg, og en som har kjørt helt fra Italia. Jeg var ikke så interessert i å snakke engelsk, men han skal jo til Nordkapp, forstår jeg. Ja. Han også. Fortsatt deilig vær. Veldig heldig med været. Ja, da er jeg her igjen, vet du. Da har vi kjørt av ferja for en stund siden. Et problem med den der fjernkontrollen som styrer GoPro-kameraen. Det hender seg at det er ett kamera. Det er uvilkårlig kan du sette det, men nå er akkurat det som hadde lyden. Da er det dumt å ta om lyd. Så da må jeg inn på fikse det der da, mens jeg kjører, for jeg kan ikke stoppe. For da kommer jo alle bilene som var på ferja foran meg.
Det jo helt... det går jo ikke an. Kjører vi over en nydelig bru her. På ferja så traff jeg jo en del motorsyklister. Den ene som var fra Tyskland. Ganske ung kar, en liten sykkel. Han skulle jo til Nordkapp, ja, men han tenkte seg faktisk oppover i dag. Og han kjører etapper på ca. 100 mil hver dag. Ja, det godt gjort, det må jeg si. Men han ung og frisk da. Sikkert ikke vondt i knærne sine eller nå. Det er alt som foran meg nå. Kjører en 350 BMW. Ja, det fint her. Du verdens. Og fine veier. Vi har passert Narvik. Aldri vært der før. Stoppet og fikk på kaffe på Circle K og kjøpte meg en is da. Det var godt. Jeg har igjen ca. 13-14 mil nå til der jeg skal være i natt. Balsfjord. Airbnb. Ser ut som det litt utenfor allfarvei. Det må være en lokal butikk i nærheten, så jeg får kjøpt meg litt mat til frokost i morgen. Jeg kommer med på rommet mitt. Det var ikke så stort da, men jeg trenger ikke mer plass enn det her. Jeg har litt mye bagasje, ta med meg inn hver dag. Og så det en plass jeg kan fære og kjøpe mat. Det skal jeg gjøre nå.
Ja, morgen. Da er jeg pakket og er på vei til dagens mål, som er Honningsvåg. Det er jo da rett sør for Nordkapp. Ikke lange turen oppover derfra. Været i dag er jo litt, ja, hva skal jeg si, litt gråvær. Jeg ser hvordan himmelretning sola står da, så det er ikke vær enn det. En god del kaldere, 14 grader i dag. Så jeg har pakket varmevest og gode klær. Det er lett tilgjengelig for å bytte om underveis, for det blir nå bare kaldere. Nå vet jeg at det er en Circle K-stasjon rett borte her. Jeg har ikke fått meg morgenkaffe ennå, så den blir inntatt der. Jeg har spist litt mat da, som jeg kjøpte meg i går. Så det er situasjonen i dag. Jeg gleder meg. Jeg føler jeg må ha en liten pause. Litt kaffe og en sjokolade kanskje. Hva har det vært? Det her var smarte greier, det hjalp veldig. Det var vel en undersjøisk tunnel over hele. Det er vel egentlig en øy som Honningsvær og Nordkapp ligger på.
var ute i regn. Kalver. Her har vi vel Nordkapptunnelen da. Jeg tror det er den. Da passer vel det over. Ja, det var Nordkapp. Nå er jeg ute på øya, altså. Nei, nå bærer det inn i tunnelen igjen. Æsj. Håndulsvåg-tunnelen. 4 kilometer. Nei, da slår jeg av videoen. Ja, nå har jeg vært sjekket nede i byen. Det er så mye turister, og jeg har ikke lyst til å parkere motorsykkelen med alle kameraene på det som jeg arbeider å ta av alt sammen. Og så ringte jeg campingplassen. De har jo et hotell der det er mulig å kjøpe seg middag. Men så var jeg om Rema nå, og så kjøpte det jeg trengte til frokost i morgen tidlig. Ja, det er 4 kilometer bort til campingplassen. 11 grader, ikke verst. Jeg trodde det skulle bli kaldere. Nordkapp camping. Hva for den her da? Så må jeg finne en resepsjon her. Bare nysgjerrig nå, så skal jeg bare gå inn og se først. Hva finner jeg? Ja. Her var det godt. Ja, det er som et billig hotellrom da. Ja. Og da. Ja. Ja da, det er det en trenger her. Ikke den her. Ja. Ser du? Hvordan vi tar seg mat.
Da skal vi kjøre fra Nordkapp. Det var kaldt her. Bare 6-7 grader tidligere i dag. Det er 8, men det er iskald vind. Da er vi inne på rommet og spist frokost og pakket ned og pakket på sykkelen. Da går det klokka, men nå er klokka... Jeg startet klokka 9 da. Kjørt i 15 minutter nå. I dag så har jeg kjørt til Finland. Der tar jeg en hotellreservasjon. Ja, har hatt en liten beinstrekk. Slåttlands. Så lenge til vi er i Karasjok. Jeg tror det blir en liten lunsj på Circle K. Da kjører vi. Da er det Karasjok, vet du. Der står vel det meste på samisk. Da er jeg klar for å dra neste dag. Her er jo plassen jeg var i natt. Veldig fin og grei plass og kjempebra frokost. I dag skal vi kjøre ned et stykke i Sverige. En Airbnb-leilighet som jeg skal ha der. Ok, da er vi klart til å dra. Jeg er så treg om morgenen, så mye utstyr og så styrer med. Jeg var først til frokost og nesten sist ut av motorsyklene. Det går an. «49 mil i dag. Men det er været da, mann. Hæ? Så. Helt utrolig. Det er bare 11 grader, men jeg har ikke å si når det er sol. Da blir det på noe annerledes temperatur i lufta langt. Oi, der svelger jeg en mygg. Fysj av meg. Best å ha igjen vinduet.
Nei, da tror jeg det er tid for å ta en liten kaffesup. Kanskje her. Den stopper her veien i hvert fall. Nei, jeg kan ikke være her. Jeg hater mygg. Nei, det er helt sykt. Nei. Jeg kan jo bare stå opp midt på veien her. Litt mer trekk. Nei, tror jeg. Men jeg må stå andre veien, så kommer motorsykkelen først skrå. Sånn. Det ble en softis og så var jo linsene på kameraet var jo helt gjengrodd av insekt. Så det var jo litt kjedelig. Det hadde sikkert vært sånn en stund. Men nå er det så varmt, for det står i solsteken her. Så nå må jeg virkelig komme meg av gårde og få litt kjøling. Nei, det ble for varmt. Herlighet. Og det er mygg. Nei, jeg må ta av fôret inni på jakken. Ikke særlig å begynne å svette.
kjørte ikke på en skogsvei. Det har vært likere. Kjenner jeg med en gang. Ja, nå er vi snart frem her. Jeg sier noe vi. Det heter vel jeg, kanskje. Jeg er frem. Oi, sånn. Der kjørte jeg forbi. Det er typisk. Den henger litt etter den GPS-en. Jeg skal inn her, ja. Kanskje det her? Ja, det er her. Ja. Fikk jo kontakt med eierne etter hvert og fått omvisning. Og jeg må bare vise dere hvordan det ser ut her. Det var jo helt superfint. Det er jo en gammel skolebygning som er pusset opp. Det heter jo Gamla skolan. Så skal vi gå inn og se. Fikk jeg parkert sykkelen rett utom døra mi. Det passer jo perfekt. Gå inn her. Skal vi se. Ja, her er det ikke pusset opp egentlig ennå. Her er det sånn originalt. Vi går inn her først. Det er egentlig beregnet for masse folk, vet du. I hvert fall 6 personer her er banen. Ett av banene. Fint. Kjempefint. Og så er det inne et do og vask. Og så er det et rom her. Ferdig oppredd. Og så er det et rom til som jeg ikke har tenkt å bruke. Det blir for mye. Se her. Hæ? Ja. Og så tenkte jeg, jeg har ikke noe mer tenkte jeg. Jo da. Gå inn her. Her er jo gangen til dem. De går jo opp her. Og så er det her også er tilgjengelig. Det er bare jeg som skal bruke. Stort kjøkken. Ja. Og kaffemaskin var bare å bruke. Supert, ja. Da må jeg begynne å bære inn ting. Må rydde opp litt lenge. Det blir litt rotete i løpet av dagen. Stappe ting inn i. Kanskje bare 47 mil. Det er ingenting. Nei, da starter vi.
Ja, det er rein bare, ja. Bryr seg ikke så mye om bilene akkurat. Nei, nå begynner det kaffetøst. Jeg har lyst på litt sjokolade. En kort liten pause. Nå kan man finne meg en skogsvei eller et annet å kjøre inn på. Kommer litt ut ifra veien, men Først det kommer mygg der da. Kanskje ikke så galt nå. Å nei, det er mygg her, ja. Det var det ikke. De kommer på resten sånn en liten stund, så er jeg bare. Jeg hater mygg. Ja, da tror ikke jeg det er noe vei utenom. Jeg må ha på meg regnklær for første gang. Ja. Nå skulle jeg være bra rustet til å fortsette. Du skjønner, det er litt styr å stå opp og ha på seg regnklær. Jeg gjør ikke det uten at jeg absolutt må. Jo da, det ble da bruk for regnklær. Det er 22 kilometer igjen til hotellet i Østersund. Det har blitt varmere igjen, 17 grader nå. God morgen. Siste dag på turen. Ja, jeg vil ikke filme noe inn på dette hotellet her. Det var ikke noe å vise fram, for å si det sånn. Nei, oi, sånn, så glemte jeg den safe-driven igjen. Ja, nei, jeg må sette den på til jeg har den. Bare hjem. Det ble en liten stopp på året, for det begynte å regne. Så jeg hadde med kaffe fra frokosten. Kjøpte meg en sneakers, og så koset meg litt med det under tak, før jeg hadde med regnklær og regnjakken da. Og regnhansker. Så nå er Storlien neste stopp. Ja, nå har jeg handlet på Storlien. Og i mellomtiden så begynte jeg å regne skikkelig. Ja, ikke noe tull. Og skikkelig vindkast i tillegg. Har på bare et kamera nå, så
Uansett så blir det bare regn på hjelmkameraet, så jeg har på det. Tåler vatten, men det blir bare dråper på linsa. Folkens, da er jeg snart hjem. Jeg vet ikke om dere ser hvor jeg er hen. Dere som er kjent ser det sikkert med en gang. Jeg kjører over Solbakken, Spole og Jonsvatnet og kommer om Bratsberg. Da er jo egentlig turen omtrent ferdig da. Jeg må si at det har gått egentlig veldig bra. Lite regn, bare helt på slutten. Og jeg må si, ikke en eneste farlig situasjon. Det er jo veldig godt å tenke på. Og så har jeg praktisert det som kalles for kontrastyring. Det øver jeg meg på hele tiden. At det ligger inn automatisk. Det gjør at hvis det kommer svinger som er mye lengre og skarpere enn det som jeg forutser, og har egentlig litt for høy hastighet til svingene, så har jeg fortsatt mye å gå på når jeg bruker kontrastyring, for da kan jeg legge ned sykkelen sånn at han klarer å svinge skarpere sving. Det er veldig effektivt. Og det tror jeg det er mange som ikke bruker, for det er veldig mange ulykker som skjer utforkjøring i sving, at de rett og slett stivner, og de klarer ikke å legge seg over og legge seg i rekkverket eller kjøre ut. Det er ikke bra. Ja, da er vi i Randlia. Jeg har snudd kamera. Jeg har jo som sagt ikke noe kamera på hjelmen, men det går vel bra med bare meg på filmen nå. Så skal vi inn, ja. Her var det grønt og bløtt. Sånn.